Møt Ola. Han en typisk norsk bestefar. Etter at Ola ble pensjonist, har han endelig fått mer tid til å være sammen med barnebarna og familie. Dette noe han har gledet seg til i lang tid. Ola synes det trist at det nå har blitt vanskeligere for ham å leke med barnebarna og delta på sosiale aktiviteter, da han kjenner på ømhet og stivhet i muskulatur og ledd hver dag. Han savner å kunne spille fotball med barnebarnet Nora, eller å kunne gå på fjellturer sammen med familien. Løsningen skulle vise seg å være kosttilskuddet Arthroshield. Dette et norskprodusert suksessprodukt fra Pharma Norge, med ingredienser som har dokumentert effekt på ømme og stive ledd. Produktets hovedingrediens naturlig eggeskallmembran, en revolusjonerende sammensetning av kollagen, glykosamin og keratin. Ola bestemte seg for å prøve produktet gratis i 60 dager. Resultatet var akkurat det Ola hadde håpet på. Ikke bare følte han seg yngre og mykere i ledd og muskulatur, han kjente også på en energi han ikke hadde kjent på mange år. Nå får barnebarna til Ola den bestefaren de fortjener. Gjør som Ola. Gi Arthroshield en sjanse. Prøv gratis i 60 dager.